warm-up. Easy warm-up. Easy warm-up. Everybody warm up. We'll put it as a fort. Make it warm up. Woo! Yeah. There are two again. Fun jet. Masih breaking banget. Måste bruka bomben. Kör inte med dig gott. Jag kör det efter det. Okay. Så. Go Jed. Okay, okay. Huh? Go. Bucket. Huh? Ja, det är lite flatt starten.
Det är tråkigt. Drop. Och så drop. Drop. Oh shit! Den kom! Jeg tror den har startet sted! Her startet den, tror jeg! Det er oppvarming! What? Lars! Woo! Yeah, boy. Yeah, boy. Herregud. Kjør. Gojet. Gojet. Jeg filmer. Oi, oi, oi! Drifting? Yeah, drift. Huh? Whoa! Oh, voilà. No chance. Og så høyre der, ja. Her er det. Her? Ja. Vær så god. Ok, lanjut. Just enjoy. Jeg er veldig glad, altså. Ja. Oh shit! Nesten! Det er akkurat så! At jeg er glad!
I'm village you banana. Daming mga ano eh, roots. Ha? Oop. Ha? Whoo. Very good. Ja, her. Oi, shit. Ah, nei, fy faen. Jeg traff hodet. Helt opp, ja. Jeg tror vi har kjørt feil. Eller? Nei. Ja, det går bra. Det går fint. Ja, vi kan ta den her. Jeg har aldri vært her. Hele. Parang iba to ang dinaanan natin ah. Oh yeah, pwede. Yeah, Schöner. Hi, hi. Tak, tak. Ja, bedre enn Lars. Venstre sida. Shortcut sa akin dyan. Oh ja, her. Hva det her? Ja. Tok feil vei. Det nei. Ja.
Nei. Fy på, det veldig krevende det. Ja. Det kult da, når du kan, så er det også. Ja.